Hele grunnen til å ha en fest i det hele tatt var for å feire sammen med bestevennene mine. Og verdens fineste fest betyr ikke noe som helst hvis ikke dere er der. Ting har gått galt, feilet totalt. Jeg trenger dere mest av alt. Hvem bryr seg vel om fin entré? Venner er viktigst, kom bli med. Så vil dere være i hoffet mitt? Igjen? Så klart. Jeg er med. Vet ikke helt. Er jeg nødt til å gå i den rysjekjolen? Nei, bare kom som du er. Ah, Naomi, vi kan fortsatt redde dette. Skynd deg, danserne venter. Beklager, Esteban, men jeg gir blaffen i om valsen min ikke er kongelig nok. Jeg skal danse med vennene mine. Avalor kommer til å snakke om denne festen i årevis. Det skal jeg sørge for. Og nå til bursdagspresangen din. Jeg trodde festen var presangen din. Jeg har en til.